I dag så skal jeg vise dere hvordan jeg syr et sår I huden. Det kan være et operasjonssår, eller så kan det være et kutt som noen har pådratt seg. Det finnes jo mange forskjellige teknikker for å sy et sår. Alt fra veldig grunnleggende til veldig avansert, og hvilken teknikk du bruker avhenger selvfølgelig av hva det du skal gjøre, og hva slags oppgave du har foran deg. Det jeg skal vise I dag, det den helt grunnleggende og vanligste formen man bruker for å sy et sår, den de aller fleste legene og sykepleierne bruker rundt omkring. Jeg har satt frem et lite opplegg her. Vi har et lite kjøttstykke med skinnet på. Det det vi skal sy I. Og så det litt utstyr som ligger på siden her som vi skal bruke. Det aller første jeg må si at når man syr et sår, så det jo slik at det steril oppdekning. Man bruker sterilt utstyr, sterile handsker, det bedøvelse I huden noen ganger. Og alle disse trinnene her hopper jeg nå over, fordi nå skal jeg kun demonstrere selve sudereringsteknikken. Det aller første jeg gjør, det jo da å ta en sånn skalpell som dette her, og lager et snitt I huden som vi skal da, eller I skinnet, som vi da skal sy på. Da begynner vi bare her. Sånn, da har vi et såkalt sår her som spriker litt, og det dette såret vi skal sy igjen. Ok, da begynner jeg med å ta frem denne her. Det det som da nåldriveren, kan man kalle det. Den har en låsemekanisme, slik at når man griper I nåla her sånn, så vil den låse seg her når man klemmer sammen på den måten der. Ok. Da tar jeg den nåla som jeg skal bruke for å sy, og da når jeg da klyper på midten her, så nå den låst inni der og blir ikke borte. Da kan jeg bare dra den ut sånn. Og man skal alltid gripe midt på den nåla som buet. Ikke helt I spissen, for da ødelegger du selvfølgelig det du skal stikke, og heller ikke bak der hvor tråden festet, men omtrent midt på. Skal bare justere litt her. Sånn. Og så tar vi tak I hudfliken med en sånn pinsett som dette her. Litt avhengig av hvor stort såret så kommer det an på hvor man begynner, men her kan vi godt begynne I midten av såret. Og det som poenget der at du tar tak I hudfliken på denne måten her, og så skal nåla inn I huden med en 90 graders vinkel på, altså ikke skrått inn på siden her, men 90 grader inn sånn i huden, cirka ja, 2-3 millimeter fra sårkanten kanskje. Trykker det ned sånn, og så skal den ut på andre siden, og der skal også da komme ut av huden I en vinkel på cirka 90 grader, sånn. Bare ta et tak I den her borte, sånn, og så det bare å trekke den igjennom, til man har bare litt grann igjen på den andre siden der sånn. Og så skal vi da sy, og da snurrer du tråden rundt nålholderen her to ganger, en gang og to ganger. Griper da selve stumpen på den andre siden og drar igjennom til motsatt side. Sånn. Strammer litt grann, ikke for mye. Sånn. Og så det da igjen fra denne siden her. Og så tar du da og surrer rundt bare en gang, sånn. Griper den enden der, drar tilbake, I motsatt ende igjen, sånn. Og til slutt så tar du da enda en knute, og da tar du og snurrer rundt en gang der, griper den, og drar til motsatt side, sånn. Og så klipper du bare pent av på restene, slik at du har et fint lite en fin liten sutur der. Og slik syr de da. Vi kan godt ta så gjenta det en gang til. Jeg klipper denne her vekk igjen, slik at vi kan se litt bedre hvordan vi syr. Sånn, da den fjernet. Så, vi må få såret til å sprike ordentlig. Igjen da, griper nåla I midten med nåldriveren min. Og som jeg sa da, tar tak I hudfliken og stikker 90 grader på huden inn der, og så roterer man håndleddet og ut igjen da på andre siden der, tar tak I den, drar den helt igjennom slik at det bare en liten flik som igjen I enden der,
Og så skal vi da knyte dette her, og jeg tar tak I tråden, cirka en håndbredde ifra selve såret, og surrer rundt to ganger rundt nåldriveren, tar tak I fliken på den andre siden, og drar over I motsatt retning på den der, strammer litt rann. Og så, det samme igjen til, men denne gangen bare en gang surrer du rundt, tar tak I fliken, og drar over på motsatt side. Og helt til slutt da, sånn, tar tak igjen, griper, og drar over på andre siden. Og så det da til slutt bare å klippe over. Sånn, og da har du et pent lite sting som igjen har sydd I huden. Dette her var da altså den helt grunnleggende metoden for å sy et sår på. Det slik jeg gjør det. Det finnes selvfølgelig andre mer avanserte teknikker. Det det kirurger som bruker. Jeg trenger ikke noe mer komplisert eller avansert enn dette foreløpig. Ok, håper du synes dette her var lærerikt. Hvis du vil se andre teknikker, gi meg beskjed I kommentarfeltet, så skal vi lage videoer på det også. Vi ses igjen.